Og da skal vi til saken om fly, for se for deg at du skal på ferie og setter deg ned for å bestille flybillett. Men plutselig så oppdager du at du har gått tom. Ikke for penger, men for antall flyreiser du kan ta det året. Sånn kan det bli hvis du får viljen din, Kjetil Kjenseth. Du er stortingsrepresentant for Venstre og sitter i Miljø- og energikomiteen. Og et intervju med Adresseavisen i dag foreslår du nemlig en kvoteordning der hver av oss får et visst antall flyreiser. Hvordan skal det fungere? Først og fremst vil jeg si at det er ingen som har reddet verden med å sitte på ræva, så vi er nødt til å forberede oss på at vi må ha tiltak som kan kutte mye utslipp. Mm. Det blir vi minnet på ganske ofte nå. Og så sier jeg at vi må utrede en modell som kan kutte raskere enn det vi gjør nå. For da får vi hver enkelt av oss få en viss antall kvoter med reiser vi kan ta i løpet av et år. Ja, da må vi diskutere hvor mange kvoter er den enkelte får. Og så er det ikke at vi skal slutte å fly. Noen flyr jo ikke i det hele tatt i dag, men noen flyr veldig mye, og de må i tilfelle kjøpe kvoter. Mm. Og så har du foreslått en kvote på 30 reiser. Jeg har ikke gitt noe konkret forslag. Det jeg har sagt at det her må vi utrede. Det her må vi ha i verktøykassa vår. Så er jeg som leder av energi- og miljøkomiteen på Stortinget. Jeg føler meg forpliktet til. Jeg må ta med befolkningen på og diskutere hvordan er det de skal kutte raskere. Da tror jeg at flyreiser er noe som folk er villige til å endre atferd på. Vi kan ikke kjøre klima på dunken på første klasse. Vi må ta tak. Vi kan nå må vi kanskje i hvert fall ikke fly så mye mer som vi gjør for hvert år som vi gjør nå. For nå flyr vi mer og mer, og i Norge så flyr vi jo 4 ganger mer enn nabolandene våre. Så den veksten kan ikke fortsette med dagens drivstoff. De som aldri i dag har råd til å fly, de kan selge en kvote og kjøpe faktisk en ferietur for det. Så vi må også diskutere den her byrdefordelingen mellom de som har mye penger og kan fly på første klasse, og de som aldri kan fly. Jeg tror dette blir litt sånn komisk å ha kvotehandel på et individuelt nivå, altså hvor man skal gå mellom kontorene og spørre hvor ofte har du flytt i år og kan du kjøpe din flyreise. Jeg lurer jo på hvordan man skal fordele de kvotene. Er det et gitt antall kvote per person overhovedet? Det finner vi fort ut av. Den digitaliseringen hjelper oss med de praktiske utfordringene. Så det blir vår utfordring, det som politikere har forhandlet frem til.